minns han først og fremst av en ekvig kærleksfull av pappa, som visste sina følelser. Jeg tror ikke å si hvordan lenge han arbeidsted at han med nei, etter ødelen tog han fikk ha skaft. Han ser og går arbeid sammen med han. Kommanderer ikke til en som man kan skal kvart kjøre til han rønner jeg på. Få der til å ha en vittnesbord som kan skal komme til å ut. Jeg rønner jeg på å ta fra meg at jeg vittner om Herren. Ja, det var arbeidet engang kjøtt. Han kjente bare en vei til fremme og til nå. Han nok skal samtale til å smøye. Og jeg har hørt at han gjør det for en bra da han var ung. Minns han en av seg ved meg at jeg har vært så hardt sinnende. At jeg vet ikke hva det ble av meg hvis Herren ikke finnes fætre i meg som ung mann. Såleis lysa de som kjente Viktor nekrar av personlig og enlagen hans aram. Men hvert ligger så etter Viktor Danielsen. Han omsetter bøyblene til førest. Han tutti og at han bøker og andre smare til førest, og han skriver i tvær skaldsøver. Han stjønner 30 salmer og omsetter omlai 870 ur fremmandom malen til førest. Han lei til rattes og gav ut flere sangbøker. Han senast kom i 1902 vi 1125 sangkom. Han ferreis kring alt landet og helt møter, og var oppi ui til samkom og sælar var bygder. Og i det kan det tidsast avfætligt at mever som ikke nådde til tjei og trus og arne, fikk avriga så startskrivligt arbeid. Heva skal i hoa at dette var arent heltnar var komnar, og onkar elriknar skrivemaskiner. Nei, så å si alt var skriva av i hånd fyrst og fyrr, og så igjen jo hesare maskinene. Men hva var så elmalet vi atlom tog, han tog seg fire. Det var alt grunn av det som var hans hoksjon og hans livsinnehald. Det var nemlig at prædike evangeliet og at mennesker skulle komme til trygg. Som man kan si, at saler skulle bli frelst der. Det var det som la vannet i Jerusalem. Og det var alt hans annet hans verk. Alt annet hans verk. Det var at grunn av det at han får omsette Bibelen. Og det var for at føringer skulle få Bibelen med mannen. Kjøtt og større litt. Han vet at det kom øyne for ham. Men så ville han være gång vidt det. Og øyne salmaner og øyne bøker som han omsett. Det var alt vidt i øyne for eia.
Victor Danielsen var føddur 28. mars i 1894 i Saltafire. Papi hansara var syslemævren Daniel Danielsen. Mamman var Anna Malena fødd Veie. Hon døg en av viku etter at Victor var føddur. Victor var yngstur av tjei syskjum, så det var harskja pappa hansara, 35 år gammal, at sida ønske mævur vi tjei bøtnun. Det eldste hei ikkje fyllt 16 år. Lina Danielsen, fastur Victor, kom halde huset Saltafire og kom i mævur steg til stora badnaflosjenun. Victor var likamliga vaikur til han vaks opp, men han var ekviliga nærmur. Fasturen Lina var han som alltid til at Victor førte havnare geng og skola. Hon ivaist ikkje ui at det var det som han var best eknaver til. Victor Danielsen byrja i lærarskolan i 1911. Det var med han gikk av lærarskolan at han var antalliga vaktor. Han grøy såleis fra. Heste 1913 kom Guds kall personliga til munn. Nu var tog jeg venda vi og være frelstur. Det måtte ikkje stegga. Så får jeg av møte til Guds bøtnun. Her vant jeg mer at få hjelp og fikk hana eisne. Jeg fann min frelsara Jesus ta. Men størst hitt øndavalde at han har vært så irufatteln av Iva, ja alt. Ein danskur heimamissionsmævur, Ryving Jensen, som søttene var prester av Nese, var mævuren som vetren 1913-14 tok seg nekve av Victor, da i hesen struttest alvar samans halarbardea. Sjolvur sier Victor. Så vi og vi veik myskre og hitt avgja ljøse Jesus kom undan. Vare 1914 var even færren, og min sal var iverfyllt av glede i frelsene vid trygg av Kristus. Lærar ikkje i heimbygd nu av Glivron røkte han bare nekra måneder. Victor var ikkje sett fra som lærare, Hauas hansara sannføring var örvusin til kyrkjan lærte. Det var helst tryggven og trångten å se fra sinne sannføring som gjørto, Victor sier lærere starve fra seg, Hauast gauer skolamenn som til døms preostrin av Nese rønt og halt honom til. Kono fann Victor seg i heimbygdene. Hon 25 år gammel og bor i Fuglafire. Rikard, hva er just dit, Victor og Tion? I 20 år. Nær? 14. februar. Hva er det brytloppet? Det sa jeg ut til Sysselmann, svigerpappamann. Just dit inn her? Ja. Hon hei åren til gift hos tanta Vierøy i 4 år til Jakob Hentrikje, bodja Jens Clement Isaksen. Victor var òsni at skifti av Vierøy. Ja, han var så en veter. Her i kvalskolen. Vi er noen ungdom folk av Vierøy. Hva bor han? Ja, Jan Jakke og man fyller liv. Han er kjipare. Ta var det ikke ofte du selta for til medan din var av Vierøy? Nei, det var ikke ofte. Jeg får øyne for måtte jeg færre en frakt skip, jeg halte det. Jeg halte for et frakt. Så for fiskelig svin, ja. Og just en natt her. Og så lagde jeg en sång som presten ble sove i. Og så, da jeg var frem sång, da kom presten. Så måtte jeg ordet sångene. Jeg har en småkjent lemmer. Og så får vi til et annet hus og sove. Men vi sov godt her. Det var deilig å sove. Så får datter vi som samme skip til havner. Og just jo en natt her. Jo, så trutt var det ferast. Gistast måtte tverferer for å komme videre til Saltafirar. Sånne flotte Victor ur Saltafirar. Jeg minns vel vi flyttet inn her i Maimanna i 28. Hva flyttet inn? Da flyttet vi inn i Silo, det gamle Silo. Her var det sånn løylighet, det var køker og sæler var nekra, og oppi av var så en lille stova og nekra sover. Her bor vi altså, inntil John Trudred. Da har vi vært om 20 år gammel. Og
huset till bröderna som han själv var bo i. Peter Berensen hade byggt det. Han var gift vid Luffa Lätjene, uppe i Lätjene i Foklafyrre. Och de bo och så i väster och stoven till Ockum, av krossen, men Peter byggt. Men Victor köpte så de husen och här bor han. Och hej, alltså funtarsal här. Så då är jag så han som jag hade han köpt husen. Det minns jag akkurat nu sen han köpte så husen. Bara så Victor så Foklafärder hade möte. Och det var två stora stover man hade möte i. Og i 1933 var flott å Rikka og Victor Danielsen i husene vi tjekk var om. De fikk hun nødtjo bød. Det skulle jeg sende til at brei få så stora familjer. Ja, vi fikk så alltid med til munnen tillsammans med London. Men han är onka fasta löver. Han är onka fasta intök. Han följde sig kalla han till han var en ung dronk och Arne var gifter. Hon var 20 års ålder. Affär ut som tror på är resa runt förrjun och på evangeliet. Och så lät han bara att han god som är kallan affär att han skulle till östen syrja för att han kunde klara sig och så in. Och det var ju bara tid. Det var allt med åter. Jag tänkte dit. Var det pengar? Ja, det var gåvor som man fick från folk. Pengar först och främst, ja. Men det kom också ankor vi mät. Jag minns folk kommer vi kött till dömes. Tog en kött. Men jag hade inte mest av pengar. Ja, jag kan säga en söv som är varit att hon var heller inte den öjnaste av Tyskland. Och så vet det tøyene, da är inte pengar var för att kalla. Da du arbeidet til en arbeidsgivere, så fikk du ikke røyan pening og løn. Du fikk en såkallet lønarsegel. Her tog et navn stod skriva av, og så har du arbeidet for så og så mange kroner. Så først du tilhentan samme røyere, eller arbeidsgivere, handelsmann, kjøpte for en vissan pening, og detta blev så träckt av det som lönasedeln. Och detta var inte bara Foklafyrre, men om alla färger. Men så var ju det att du skulle häva